Ja, da var konsert vel overstått, og dagen var over, og ny dag har gått. Jeg sitter her i den lille perioden da det er mørkt her i Oslo, og I morgen tidlig skal jeg reise igjen. 200 mil skal jeg reise. 3-4 timer, om ikke mer, skal jeg bruke for å komme hjem. Og da er det hele over. Stilte meg i køen på Valhallen i 2-3-tida. La meg an Kim Daniel, Shama Kim Mathisen. Kom jeg inn i 16:30-tida. De slapp inn litt sent, så da ble det også pusha litt. Men det kan man jo alltid forvente seg når man skal på konsert. Jeg sto et stykke fremover også, på grunn av at jeg var litt tidlig ute, og det er vanlig med dårlig lyd og ubalansert og sånne der ting, og udefinert lyd når man står foran, men jeg baserer allikevel inntrykkene mine på det jeg opplevde. Så det er jo inntrykk det snakker om. Da starter vi med Gojira. Cirka en halvtime etter vi var kommet inn, så startet Gojira spill, og det var et helt sykt sett. Kan med sikkerhet si at de imponerte kraftigst på de fleste punkter. Det var blodtight fra første nota. Som trommis ble jeg spesielt imponert av trommis Mario Duplantier, eller hva han heter. Og jeg kunne ikke høre et eneste slag som han missa. Tyvärr en av de to mest tekniske bandene som spilte på sommerferie i Oslo i år, så viste de hvor overlegen de er med til uslåelig tilstedeværelse på scenen. Spesielt var bassisten artig å følge med på, for han headbanger som en idiot. Han bevegde seg overalt. Det var umulig å holde styr på hvor han var enkelte ganger. Det virket nesten som det stod om livet, det her. Dessverre så druknet vokalene mye i lydmiksen, men allikevel så var de en av de beste lydmessige også. Setlista var så godt som perfekt i forhold til de 30 minutterne de fikk. De spilte mange av de beste sangene de har, sånn som L'Enfant Sauvage, Flying Whales og Explosia. Flying Whales er jo min personlige favoritt av dem, så det var jo veldig godt å se de to på spiltrein. Det visste jeg nesten at de jo kom til å gjøre uansett, siden det er fast inventar. De skippet selvfølgelig introen på den, som er nesten 2 minutter lang, men det er jo ikke noe annet å forvente fra noe sånt. En festivalkonsert. Alt i alt den aller, aller beste opplevelsen jeg hadde allerede fra starten. De gir jeg 9 av 10. Mens jeg bare nylig har blitt kjent med Gojira og deres musikk og satt meg inn i det, så har jeg siden utgivelsen av Secular Haze i 2012 vært stor fan av Ghost. I april 2013 kom det andre albumet deres ut, Infestis Humam, eller hva det heter, som også imponerte stort. Det sataniske imagen de har, og det inntrykk at man er en del av en slags anti-kirka, var det som tiltrekte meg, og musikken holdt meg igjen etterpå. Musikken er sånn typisk gammeldags hard rock fra 70-tallet, eller hva det er. Og de har en veldig sånn dunish, sånn mørk preg over det hele, som gjør at det blir litt mer metal-orientert. Og mange diskuterer jo om det kan kalles metal eller ikke, men jeg vil påstå at de er det, både image-messig og musikk-messig. Metal er generelt mye bredere enn det defineres som i dag, for det må jo være fucking brutal for at folk skal definere det som metal ut i dag. Det var mørkt, det var dystert, det var melodisk og det var mystisk. Ghost imponerte også mye på Sonisphere, og det var ikke så mye å plukke på her. Som et stor fan av deres nyeste album, så ble jeg skuffet over å høre at det var bare 2 sanger fra det albumet, mens resten ble dedikert til det første albumet. Å se dem ute i sollys tar litt vekk fra det som er mystisk og det som er dem. Jeg hadde foretrukket å se dem spille et helt sett på en indoor-scene med kulissene de bruker å ha, scenekulisser som gir et preg av en kirke. Så det blir en slags stemningsfrarøvelse når det er ute i sola. Kunne også føre flere plasser at Papa Emeritus 2 ikke klarte helt å treffe tonene, men alt i alt så sønte han ganske bra. Alt annet var egentlig helt super, det er ikke noe annet å klage så mye på egentlig. Men sounden var sånn som jeg hadde forventet, og de leverte varene, og alle hadde den scenetilværelsen som jeg hadde forventet. Og Papa Emeritus for eksempel, som går rundt og står som om han preacher. Det er alltid digg å se. Jeg har sett masse live-videoer dem også, så de leverer det de burde. Og jeg synes det er rart at mange har sagt at de er dårlig live, for at jeg fikk ikke noen sånn opplevelse av det, egentlig.
Nameless Schools også hadde scenetilværelse sånn som det skal være. De vet hva de holder på med. De viser det veldig godt også. Det var ikke noe musikalsk å plukke på, egentlig. Pappa Emeritus bevegde seg også ut på det platået, det V-platået som jeg kaller det, som liksom den delen som omslutter Snake Pitten da, til Metallica. Og det var bra å se at han bevegde seg mye på scenen, for det var det jeg hadde håpet at de fleste bandene kom til å gjøre mye. Spesielt siden jeg er så lav og ikke klarer å se så mye langt frem på scenen. Så hvis de hadde kommet mer ut, så hadde jeg hatt mye lettere mulighet til å se hva som skjer egentlig uten å måtte se på skjermen. Han har spilt flere sanger fra det nyeste albumet som jeg er mer kjent med. Så hadde den vært en full treffer hos meg nesten. Det hadde vært nesten helt perfekt. Ghost får 7 av 10. Så var det Mastodon. Mastodon har jeg hatt sønsen for siden 2009, da den kom ut med albumet Crack the Sky. Og om det var i 2008, jeg vet ikke. Men uansett, de spilte oppvarming for Metallica i 2009, og da så jeg dem for første gang, og da imponerte dem stort, selv om jeg bare husker inntrykkene jeg hadde. Jeg husker ikke hvordan de var ellers, egentlig. Progressive og tekniske uttrykket med et kraftig snev av sludge er interessant, og det er appealing. Og med dem også, og foretrekker de nyere albumene som Crack the Sky og The Hunter, fikk jo Divinations fra Crack the Sky og Black Tongue fra The Hunter. I tillegg var det en låt av hver av de andre albumene, Leviathan og Blood Mountain. Og i tillegg så spilte han 2 nye låter, ene som er ute i singelen som heter High Road, den andre som jeg er litt usikker på. Og det var jævla kult å se. Jeg ble skuffet over at de ikke spilte Oblivion, som bruker å være fast inventar på setlisten deres ellers, men det at den kanskje blir erstattet med den nye sangen gjorde jo det at det blir litt spesielt da likevel. Teknisk så er de jo helt blodet tight. Det er ikke noe særlig å plukke på der heller. Det virker som det er second nature for dem å spille de her sangene. Det virker som de har kontroll. Og jeg digger også at de har 3 vokalister som bytter mellom Troy, Brent og Bran. At trommis Bran Daler for eksempel liksom sang refrenget på High Road, den nye sesongen. Og at de varierer litt mellom. Det er kult å se at de bytter og lager litt variasjon der også. Det er viktig noen gang. Det funker veldig, veldig bra. Det er kanskje en av grunnene til at de ikke beveger seg så mye på scenen også. Og hadde de beveget seg mer ut på scenen, så hadde jeg hatt mye lettere for å se hva som skjedde, som jeg sa tidligere. Men det er vel sånn, de liker å holde på, for de tar seg vel veldig seriøs. Og musikken seriøs, og man ser at de er konsentrert, og de nesten må stille på instrumentene sine mens de søng, for eksempel. Og jeg vil jo påstå at på mange punkter så er de veldig like teknisk med Gojira, og det viser jo at Gojira er overlegen når de klarer, til og med trommisen klarer å sette og digge mens han spiller helt psykotekniske greier som han holder på med. Og jeg vet at han Bill Keeler, eller hva det kanskje uttales, hadde gode muligheter til å flytte seg fremover og bevege seg litt mer. Han som ikke sang noe særlig, som jeg kunne se i hvert fall. Men heldigvis så er det jo musikken som er viktigst, og der leverte de, og de hadde en ganske solid setlist. Så de får en 7,5 av 10. Og da har vi kommet til det nest siste bandet, som da fikk, i stedet for en halvtime, 45 minutters setlist. Og Slayer er et band som man enten elsker eller hater som oftest, og nå så er jeg faktisk litt på metten. Jeg er en av de få som faktisk står litt på metten, på grunn av deres nylige valg de siste årene. Bare det at de tappte han Jeff Hanneman i fjor er veldig viktig for deres sound og deres fremtid. Og at de i tillegg klarte å skvise ut favorittrommisten min, Dave Lombardo, er jo nesten forkastelig. Jeg synes det er talentløst, og selv om jeg digger han som har tatt plassen av hans igjen, så viste de i går at det er noe av det dummeste de har gjort på masse år. Jeg digget Paul Bostaff og hans tidligere album med Slayer, og jeg har alltid hatt inntrykk av at han var minst like god teknisk, selv om han kanskje ikke hadde like bra karaktertrekk som Dave har, Dave Lombardo.
Gustav viste til meg I går at han ikke så god som jeg har forventet, og han holder ikke chopsene sine som det like som jeg trodde at han skulle. De åpnet med World Painted Blood fra albumet av samme navn, og jeg kunne høre på han at han sleit litt, og han spilte generelt uteit. Det var flere overganger hvor det var liksom tammer og bastrommer og sånn her, og så skulle han avslutte med et cymbalslag på crashen, og da kom han litt for sent inn, og det laget liksom kaos I det hele. Slayer jo definisjonen på kaos, eller kaotisk musikk, men det ble på feil måte I meg av det at det ble uteit. Og sounden var definitivt det verste på hele konserten. Det var så veldig udefinert, og det var vanskelig å høre enkelte instrumenter. Soloa for eksempel var veldig vanskelig å høre, men... Og det meste drukna I sounden av trommene, som også var... hørtes veldig dårlig. Det kan jo være mye av årsaken til at jeg følte at det var sloppy, det var at det var veldig udefinert bass-trommelyd, for eksempel. At det ble litt sånn... I stedet for tight og on your mark... konstant eller sånn som kontant lyd ut av det hele. Det var en kjempebra setlist, det skal være med. De har velgt ut mange gode sanger som jeg elsker, men det hadde vært vanskelig for de var veldig dårlige sanger da de hadde så mye bra å velge I, og de brukte det meste fra de eldre albumene. Savnet selvfølgelig Seasons in the Abyss, den hadde jeg forventet at de skulle spille snedsending på andre setlist, så den jo en av mine favorittsanger, så det var jo veldig synd. Noe av det jeg likte, som sikkert mange ikke liker, at han Gary Holt gjorde sine egne ting på de soloene hvor Jeff Hanneman skulle ha spilt, som han hadde vært I livet enda og vært around. Men jeg liker at han gjør sin egen ting, og han ser på sin posisjon som mer seriøs enn bare en replacement eller en step in for vår avdøde. Og Gary Holt stjal egentlig showet generelt. Den der karen der, han helt sinnssyk, han headbanger som en madman, som om det det siste han kommer til å gjøre I livet. Og han bryr seg liksom ikke, det virker som om han har nakket av stål, han hiver høyet rundt som om han skal prøve å hive det av nesten. Han var sånn helt syk, sinnssykt tilstedeværelse, og han var overalt, akkurat som bassisten I Gojira, han var overalt, og han koset seg. Man ser at det var han som stod og koset seg mest ut av guttene. På grunn av de høye forventningene jeg hadde Slayer I og med at jeg har vært fan I mange år, og at det var en av dem jeg gledet mest til å se, og den dårlige sounden som dessverre ødela også mye, så gir jeg dem en 6 av 10. Da har vi selvfølgelig kommet til det siste bandet, headlineren som etter min mening spiste opp alt for mye ut av setlist-tida. Men selvfølgelig så kan man ikke gjøre noe med det når det de ubestritte metallkongene som skal på scenen. Da blir det dem som blir prioritert, fordi som vi vet så møter de fleste opp for et så stort band som Metallica. Det hardt å være en åpen og nok så variert metallfan når man skal på konsert hvor Metallica spiller, for da blir det så mange folk som kommer og møter opp bare for dem, og mange av dem igjen som bare møter opp for radiosangene deres. I 6 år så har Metallica vært på toppen av lista mi av en favorittband. Det ingen som jeg har så stor kjærlighet for, så stor lidenskap for enda I dag. Men heldigvis har jeg klart I de siste år å legge det litt til sides, så jeg ikke ødelegger musikken for meg selv, og I tillegg klarer å få en mer variert musikksmak når det kommer til metal. Det man fikk på Valhallaen I går er som man kan forvente av de gamle luringene. De har jo spilt I lag I over 30 år nå, og det synes dessverre, som det som oftest gjør. Han Lars, han gjør som han selv vil, og han driter I arrangeringer som han har gjort I tidligere år. Han spiller det han vil, det han føler for in the moment. Det viktigere for han å lage de 1000 uttrykkene han kan, og det virker som at det det som hovedpoenget her. Selv om man ser at han da koser seg, da, det jo selvfølgelig viktig det også. Og vi vet jo alle at han generelt sloppy og ikke klarer å holde helt rytmen stødig samtidig. Og erstatter dessverre mye av det tekniske for å holde seg I livet og holde seg over vann. Og som forventet så var det Orion han tullet mest med. Han spilte ikke noe I nærheten av den vanlige biten som der på main riffet og legger inn fill som superenkel og bare liksom tukke som vi da også synes var veldig artig, for at vi har jo I det siste oppdaget hvor mye han tuller med ting og tang, så
Vi syntes jo det egentlig var bare artig, og det var jo bare kos og rart som det kanskje høres ut. Setlista var helt grei. Jeg hadde håpet på at det skulle bli mye mer hidden gems, men når alle fikk lov å komme og stemme etter at fanklubben hadde bestemt sine valg, så ble det jo selvfølgelig en helt typisk setlista av gamle, kjente låter. Men det var veldig fint å se Lords of Summer, som er deres sommerlåt, eller deres turnélåt for sommeren. Sånn som de har gjort tidligere, at de lager en sang for å ha noe å spille, noe nytt, og servere fansen og holde dem klar til nytt album, som sikkert ikke kommer før i 2018. Det har jo gått 6 år nå siden Death Magnetic, så vi får jo se. På tross av enkelte feil, så kan man ikke si at Metallica ikke er relevant lenger, og ikke vet å lage bra show. For det er de lager et helt psycho bra show hver gang, og mye av det skyldes James Hetfield, som har tilstedeværelse som få. Og han bare vet at han eier scenen og er kongen, og leker seg på scenen og prater med fansen, og er så veldig hyggelig og artig samtidig, og har en sånn god, fin, hyggelig, bra, fet, artig tone. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det. Han er kongen, rett og slett. Og han leverte også mye bedre på vokalen enn jeg hadde forventet. Han vet hva han gjør nå, og det virker som at han har tatt seg litt tilbake i forhold til hvordan det brukte å være. Han har klart å gå litt høyere nå og lage litt mer trøkk igjen på stemmen, sånn som det burde være. Høydepunktet var Orion, The Four Horsemen, Lords of Summer, den nye låta, og Justice for All. Tolkien vil alltid ha en stor plass i mitt stivfrosne metallhjerte. Får en sterk 7 av 10. Til slutt vil jeg bare prate litt om publikummet i går. Og jeg må dessverre si det som det er. Folk var generelt drit. Alt før Metallica ble behandlet som third rate bullshit, og fikk 5 minutters oppmerksomhet når de først kom på scenen, og folk jublet og var med, og de headbanget og visste hornene, og så var det bare stilt etterpå, og så sto folks og bare gapte, og så vidt jeg kunne gi bandene en liten konstant nod med hodet. Det var liksom for mye å gjøre og vise at det var i hvert fall litt kult det folk hadde gjort på scenen. Og det kan jeg respektere, fordi det er Metallica som headliner, da blir det sånn dessverre. Det er greit å være der for Metallica og samtidig ville ha gode plasser, sant, og stå nært scenen, men jeg synes man kan vise litt mer respekt overfor dem som blør og svetter for det de gjør. Kanskje jeg stod på en uheldig plass også, hvem vet. Det kan være jeg stod en plass hvor det var mange som ikke var sånn typiske metalfans, og heller var der sånn for Enter Sandman og Nothing Else Matters. Det som jeg ikke aksepterer på noen mulig måte er når folk ikke kan vise respekt overfor andre som liker musikken. Jeg stod og headbanget og sang med, og folk stod og stirret og visket til hverandre og ga meg kraftige blikk, og det synes jeg er helt unødvendig, og det synes jeg faktisk ikke bare er respektløst, men også frekt. Jeg er der for å være på metallkonsert, og det virker nesten som at folk ikke respekterer at man er metallfans på metallfestival. Overraskende nok så var det faktisk lite allsang på Metallica sitt sett også, bortsett fra de typiske radiosangene, så det virker også at det var radiofans av Metallica som var der, mesteparten av dem. Man skulle tro at på Seek and Destroy og The Unforgiven så var det allsang, og folk var med på sånne klassikere som det, men det kan jo også ha noe med hvor jeg sto, for jeg har hørt at på andre siden av Snakepiten så var det helt annet, og nå har jeg vel pratet noe om de svette metallhaugene som man fikk oppleve i går, eller over i går, eller hva til det her ender på YouTube-verden. Det har vært en helt fantastisk opplevelse alt i alt, og det er noe jeg sent vil glemme. Det skal være mye til for å toppe en sånn her line-up på en sånn minifestival i Norges land. Det jeg vil se fra dere nå er kommentarer her nede om hvordan dere kaller synes om konserten, og kaller synes om det er sagt nå, og egentlig skriv hva dere vil, så lenge det er av respekt overfor mine meninger og ellers. For det er sånn det er, bare vis respekt og folkeskikk, så blir det nok sikkert artige greier.